vinner Europamestertitlen. Får jeg introdusere på min høyre side utfordrer kongen I nord, Adrian! Europamester, han Ikonet, Erik Isaksen! Okay, mesterne møtes I midten av ringen, så vi får ta på bildet sammen med dommer Jonas. Siden dette en titelkamp, så har den en tidsgrense på 30 minutter. Lykke til! Thank you.
minutter! 15 minutter!